Ja, det begynner. Det er snart kanskje det begynner å holde på å komme ut. Det ferie. Hvad? Det var det farlige sitt, tror jeg. Det var jæklig, den. Det siste du tok! Den var tøff, altså. Den var tøffere, det siste. Nå blir det høyt i øret. Ja? Jeg tok ikke mer. Der kom jo mørke på en gang. Ja, den var mye på det siste spesielt. Jeg betyr det. Er det gula, hva er det da? Gula, det er sånn holder det. Ja, lyst, ja. Det er det da.